prøve å være litt hjelpsom i hverdagen og i det hele tatt. Og prøve å være litt oppmerksom på for eksempel valentinesdagen. Kjæresten min bor i Bergen, så jeg skal dra dit for å besøke henne. Vi snakker jo sammen hver kveld, så vi holder hverandre oppdatert. Det er vel egentlig det, sånn vi viser hverandre at vi setter pris på hverandre. Bare det å liksom stryke over den man er sammen med når man går forbi. Gi et kyss, ikke legge seg som uvenner. Den hverdagskjærligheten hver dag i stedet for en dag i året.